var det liv og røre i kristenfolket i Norge i det siste. Mange som har prøvd å gjøre seg gjeldende, men det en som har ligget utrolig lavt i terrenget. Han til gjengjeld seriegjest i Rondo i kveld, Karsten Isaksen! Palmekvister igjen da, vet du. Det hadde vært som å ri inn i Jerusalem, dette her. Ja, jeg har ikke noen ambisjoner om å etterfølge han så konkret, men... Nei. Du, det på tide på at du kommer på banen igjen. Jeg vet du har ligget langt nede nå, en stund. En uke i hvert fall, med bronkitt og spist piller av høye glass og... Ja da, den siste uken har handlet om antibiotika og penicillin, men det noe positivt med det. Jeg har spist så mye piller nå at hver gang jeg nyser selv, beredder jeg noen. Du er 51 år, blitt... blitt en voksen mann, og på en måte nådd den alderen hvor det lettere å få plass til kaka i magen enn å få plass til lysene på kaka. Ja da, jeg hadde bursdag nettopp, og jeg skjønner jo at jeg begynner å bli gammel, for denne gangen kostet faktisk lysene mer enn kaken, så det drar seg på. Sånn går det. Karsten Isaksen, jeg nevnte det der med kristenfolket. Altså, det et fenomen at alle som mot kirken til daglig, de veldig for homofile prester, veldig for vin i kirken, veldig for utfrogumlærere og alle sånne ting. Hva tyder dette på en genuin interesse for å beholde kjerka, en redsel for å få tak i huet? Nei, jeg tror folk lei av at kirken skal bestemme over deres religiøsitet. Jeg tror folk vil ha Gud fremført i frihet. Og mange glad for kirkens tjenester ved ulike anledninger, men det blir litt for trangt for enkelte når alt skal inn i dogmatikk. Så hjertets lengsel, den finner seg ikke alltid til rette med de kirkelige utgavene. Det noen som stiller spørsmålstegn med dine muligheter også, vet du, som har blitt så rik og fet som en kamel, at du knapt kom gjennom nåløyet. Ja. Ja da, jeg er ikke så fet lenger som jeg var. Jeg er faktisk på vei ned. Jeg spurte en nabogutt forleden om han syntes jeg var blitt for tykk, og han sa at hvis du var badedyret mitt, så hadde jeg sluttet å blåse nå, sa han. Men jeg har gått nå 80 kilo i løpet av de siste to måneder, så... 80? Nei. 8, 8, ja. Foredraget ditt er det som har gjort deg rik og berømt. Du har holdt det samme foredraget nå, hva er det for noe, 1500 ganger? Ja. Hvor mange ganger er det mulig å holde det samme foredraget uten at folk oppdager at de har hørt det før? Det er 200 000 som har hørt det, og det er 5% av landets befolkning, så jeg er ikke kommet så langt enda. Det ryktes at du er den eneste mann som har stått på prekestolen og lest opp fra din egen bok, for så å selge boka ved utgangen. Ja, det har jeg nok gjort noe i nærheten av i en eller annen foredragssammenheng på kveldstid, men selvsagt ikke til høymesse og vanlig gudstjeneste. Du kommer fra en sånn kremmefamilie, altså brødrene dine er i næringslivet. Ja, men de tjener ikke så mye som meg. Bare? Ja, det var første gang jeg sitter overfor en mann som åpen innrømmer at det var rikdommen som brakte han til prestyrket. Utsiktene til mammon i bøtter og spann. Ja, det var ikke akkurat sånn det begynte. Jeg hadde 52 000 i året da jeg begynte som hjelpeprest i 1970. Så det var ikke så fett, og jeg må si de som kommer ut som prester i dag med 6 års utdannelse, det mange av de som kjører drosje på ettermiddagen for å få det til å gå rundt. Så det tøffe tider. Det går for at du har edle motiver med alt det du gjør, men bortsett fra det å hjelpe folk og sånt, hva er det som betyr mest for deg? Det å vise deg fram og få beundring, eller det å tjene penger? Det å tjene penger er helt uinteressant i seg selv, men det er veldig hyggelig å ha muligheter til å være skapende. Og det er klart at hvis man vil være skapende, så må man av og til betale en regning. Det er mine kreditorer som pisker meg gjennom livet. Det er helt åpenbart at det har betydd mye for mange mennesker, ellers hadde ikke folk kommet og hørt på deg og kjøpt bøkene dine. Har du noen slags... Nå fleiper jeg ikke, altså. Hva slags håndfaste bevis har du på det? Får du mye reaksjoner fra folk som tyder på at du har betydd noe for dem? Når det gjelder bøker, så er den aller hyggeligste reaksjonen at folk kjøper dem. Fordi at hvis det går et visst opplag, så betyr det at de når fram. Og det charmerende med en bok er at det er et av de få intime møtestedene som finnes igjen i verden. For det er kun forfatteren og leseren som møtes der og da. Mm. Så det å nå mennesker gjennom en bok, og hvis mennesker føler seg berørt og har lyst til å være med inn i min verden, så er det en utrolig tilfredsstillelse. Nå
Nå går rykter om at du i ferd med å legge foredragsvirksomheten og pep-talkene til næringslivet bak deg og vil tilbake igjen til prekestolen. Ja, savnet etter å fungere i kirken har vokset veldig sterkt de siste årene, så i inneværende år så blir det bare halv tid ute i næringslivet, men halv tid jeg tilbake igjen. Og i den uken som var nå skulle jeg talt i fire kirker, og jeg ble dessverre sykemeldt, men kirker står på programmet nå, og der koster jeg ingenting. Vi har fått inn en del spørsmål til deg. Nå har jeg gjort meg ferdig med de der pengegreiene, altså. Ja. Vi måtte ta det, men vi har bollen her, og vi har Ja, det liksom jeg da. Tove. Jeg prøver jo å utnytte denne bollebæringen maksimalt. Ja. Så jeg lurte på at, jeg har hørt at du litt i beit for budeie oppå den nære gården din. Ja, altså hvis de melder seg en egentjen, så jeg i beit. Ja, jeg liksom på med fletta og bonderomantikk, og Petter begynner å mekke og traktorer. Og melke? Nei. Eller kanskje stereoanlegg, du har kanskje ikke traktorer. Er dette en jobbsøknad, eller? Ja. Ja, dette var hyggelig. Skal vi si at jeg overtar henne, så er det en avtale. Ja, vi ses. Veldig mange spørsmål kommer nå på internett, så noen av dem er så intelligente at jeg skjønner jo ikke hva det betyr engang. Men la oss gyve løs på dem. NN Tromsø, hva ville du sagt for å oppmuntre Bjørn Dæhlie dersom han ble dårligere enn nummer 50 på femmila i VM? Her er du på hjemmebane, sjelesørger. Ja, da vil jeg ha sagt til Bjørn Dæhlie at nå har du en unik anledning til å oppleve akkurat alle de millionene opplever som ser på deg hele tiden. Så det hadde vært godt for han å sitte tilbake igjen og vært en av oss et øyeblikk. Jaha. Du, vi var inne på det med synd her i sted. Randi Holmestad lurer på hvilken syndig aktivitet du setter mest pris på. Ja, jeg vet at det en del mennesker som bruker fjernsynet som skriftestol, men jeg hører ikke til dem. Kommer ikke noe mer, altså? Nei, jeg synes det veldig lurt å snakke om det som man synder med, for å svare litt alvorlig på spørsmålet, men jeg synes man skal si det til en, og si det i ro og fred. Mm. Så sånn å sitte og brette ut sine synder på TV, det har ikke jeg så veldig sans for. Det er ikke så morsomt, da. Du skal få slippe. Dette ikke et program hvor man gjør sånt. Nei. Det andre kanaler som har spesialisert seg på det. Det jo det. Takk, Nysaksen. Vært i situasjoner der du skulle ønske at du ikke var prest? I så fall hvilke? Det har jo vært situasjoner hvor jeg har vært glad for at ikke biskopen har vært til stede, det må jeg si. Men ellers så har jeg det veldig godt med å være prest i, jeg tror, alle livets situasjoner. Ja, jeg synes det. Føler du deg som prest når du også er involvert i alle mulige aktiviteter? Ja, jeg er prest fra 21. juni 1970 og til jeg dør. Ja. Så går vi på det på trikken og har et eller annet uoppgjort med vår Herre, så er du klar. Ja. Skal vi klappe for den? Vi har et spørsmål her som jeg velger å tolke helt alvorlig. Fra Torstein Reistadbakk i Ås. Han sier, kommer alle de kule folka til helvete? Og så nevner han Jim Morrison, John Lennon, Kurt Cobain og Dalai Lama. Det mange som opptatt av det der, Karsten Isaksen. Ja, er det det? Om de kommer til helvete eller ikke, ja. Ja. Jeg synes ikke jeg merker så mye til det, men Luther sa en gang at hvis jeg kommer til himmelen noen gang, så er det tre ting som vil overraske meg. Det ene er at de som ikke hadde ventet det, de er der. Og de hadde trodd skulle være der, de er ikke der. Og det tredje som vil overraske meg, det var hvis jeg selv kom dit. Og det synes jeg en god holdning. Mulig måte, det var lave her. Vi skjønner deg. Spørsmålet kommer her fra Jørn Engberg i Trondheim. Hvilken religion vil du rangere som nummer to etter kristendommen? Som man antar er nummer en. Går han å lage en sånn rankingliste? Når du nevner Dalai Lama, så har jeg faktisk møtt han en gang, lenge før han ble fredsprisvinner. Og sittet og snakket med han i halvannen time. Det var en unik anledning jeg opplevde som 25-åring. Og han er nok det religiøse mennesket som har fascinert meg mest. Han tilbringer mange timer hver dag i meditasjon. Han hadde en fantastisk utstråling og en ekte varme. Så jeg tror at de ulike sjanger av buddhisme, de synes jeg har stor appell. Ellers så regner jeg meg selv nærmest som en humanetiker, så jeg er veldig lei for at prester ikke kan melde seg inn i humanetisk forbund. For jeg er en kristen humanetiker. Mm. Skulle gjerne vært med der også, hvis det hadde gått an. Det er sikkert mulig. Ja, kanskje jeg burde undersøke det. Ja, ja. Plass for deg hos humanisten, ja. Men er det plass for en lesbisk biskop i den norske kirke? Ja, synd, det er jo et spørsmål om teologi og geografi og tid. Og når det gjelder homofili, så var det jo kriminelt for 30 år siden, og en sykdomsdiagnose for 15 år siden. Nå er begge de tingene borte. Men det er fortsatt synd for en god del mennesker. Men det er noe på gang her, og en av de største syndere på jorden er i hvert fall å gjøre mennesker til første- og annensortering. Og kirken har mange syndere å bekjenne her, for det finnes ikke første- og annensortering blant mennesker. Det finnes utrop til første sortering. Så derfor kan egentlig hvem som helst bli biskop.
Svaret ja. Ja. Dette jo et håpløst spørsmål å svare på, men jeg skulle ikke forundre om du kunne klare deg likevel. Hva meningen med livet? Det spørsmålet fikk Hasse Alfredsson en gang, Sveriges store revymenneske, og man ventet seg at han skulle spenne på et svært lerret. Og så tenkte han seg om, og så sa han, jeg tror på en håndfull godhet. Det synes jeg godt nok. Carl Th. Isaksen var veldig god med sitater. Du klarer på en måte alltid å komme unna ting, og du snakker veldig mye om nærhet og åpenhet. Og så det mange som lurer på hvor nær egentlig Carsten Isaksen. Han ofte sånn, han hopper og spretter som et såpestykke, og man får aldri helt tak på. Nei, jeg kjenner til den. Jeg husker i gymnasiet så var det en jente som sa til meg at det er ingen som er så personlig som deg, på en så upersonlig måte. Det ga meg noe å tenke på. Så nei, man vil jo helst klare seg. Og ofte så hopper jeg og spretter som et såpestykke. Når jeg på TV så føler jeg at jeg gjør det. Men jeg tror nok at når jeg sitter og snakker med et menneske, og natten har sine egne timer, og timene går, og vi blir ærligere og varmere og mer direkte, så tror jeg at det går an å både for meg selv å oppleve nærhet, og at mennesker opplever at jeg er nær. Men sånn på en TV-skjerm en fredagskveld, så er man jo litt redd. Du bor alene og er mye alene. Er det noe du oppsøker, eller er det noe som har blitt sånn? Jeg er avhengig av store doser hver dag av alenehet og å være sammen med mennesker. Og jeg har rigget meg til sånn at jeg får store doser hver dag av begge deler. På gården min bor vi en 12-15 stykker. Vi en liten fjellandsby. Og vi har masse god nærhet, felles måltider. Vi kan være for oss selv når vi vil, og være sammen med mennesker når vi vil, og sånn liker jeg å leve. Vi går tilbake til talene dine. Nå pendler du mellom menighetsliv og næringsliv. I menigheten er det mest kvinner, i næringslivet er det mest menn, heter det. Vil de to kjønn høre forskjellige ting? Hvem liker du best å tale for? Det var tricky. Jeg lærte en gang at hvis man var skikkelig redd, så skulle man finne et godt kvinneansikt i forsamlingen og se mye på henne, for da ville man falle til ro, og den metoden virker, altså. For hvis jeg står der og redd, så vekker det alltid morsfølelsen i en eller annen ute i salen. Og hvis vi får øyekontakt, så jeg berget, altså. Så det ofte kvinner som kommer og hører på meg, men jeg mest glad egentlig når det kommer menn, fordi at de behøver kanskje å høre mer av de tingene jeg snakker om, for det jeg snakker om jo ferdigheter i møte med følelser. Jeg jo blitt veldig flink til å fortelle andre om de tingene jeg sliter med selv. Det ofte sånn. Jeg synes det litt gærent at du taler, og taler og taler, og du får på en måte ikke så mye annet igjen enn beundring og penger. Ikke lite det. Vi tenkte vi skulle gi deg litt tilbake her nå da, som menigheten har samlet her i Rondo i aften. Tenkte å slippe seg løs i en hyllning til Carsten Isaksen. Er du klar? Ja, ja. Halleluja! Ah!
Kan du gå ut og lære hverandre noe nytt om livet? Ja. Jeg skal ikke få blomsten her. Ta med blomsten og jente, så... Takk, Karsten, takk.